Så nå kommer du hit og truer igjen. Så det, ja. Det tre og forsiktige greiene, det, ja, hun gjør ikke det. Og sier, ja, you want to fight with me? Come on, bring it, bring it, bring it. Så det, ja. La gutta få lov til å kjøre på. Hun kommer ikke til å stoppe. Du snakker en stopp. Så bring it. Kjør den på. Kjør den på.